Aurora på P3 med Queendom her i harpeversjonen. Ja. Ja, og Aurora med meg i studio. Hallo. Det så fint å ha deg her. Hvorfor kom den harpeversjonen? Nei, jeg vet ikke. Alle har sånne akustiske versjoner, som en sånn Spotify-greie. Jeg er ikke så fan av det. Eller, jeg synes det er kjedelig å lage de. Jeg tenkte sånn, ok, da skal jeg i hvert fall gjøre noe som jeg liker veldig godt. Jeg er veldig glad i harpe. Fordi at det er jo det nydeligste instrumentet som finnes. Så jeg gjorde det. Så det var veldig gøy. Harpelyden er liksom ikke som noe annet? Nei, han er ikke det. Nei. Han er veldig unik. Eller er det bare at vi forbinder det med engler og sånn som gjør at vi ser for oss sånne andre greier når vi hører harper? Jeg tror begge to, og det er jo det som er så fint med det. Nei, jeg liker det veldig godt. Harpe er magisk. Spiller du det selv? Litt. Jeg har en irsk harpe. Den er bare 1 meter høy. Jeg har lyst på en harpe som er høyere enn meg. Som ikke er så høyt, egentlig. Men jeg må bli litt flinkere før jeg skal gå på en måte full pupp. Ja, du kan ønske deg det selv om du ikke kan spille den. Ja, det er veldig sant. Queendom regner jeg med kommer på ny plate? Ja, han må vel det. Når kommer det albumet? Hva heter det? Kan du fortelle noe om det? Det er en hemmelighet hva det heter. Og så var albumet ferdig i januar egentlig. Jeg reiste ned til Frankrike i hele januar og spilte det inn. Men så ombestemte meg for noen uker siden. Og så lagde jeg en litt ny plan på det. Men det første man ser til albumet er vel i september. Slutten, håper jeg. Men hva var det du ombestemte deg om? Bare litt rekkefølge og antall låter. For når det er ute, så er det for sent. Har du hatt det sånn etter at første albumet ditt kom, at søren at jeg ikke gjorde det eller det annerledes? Ja, masse. Ja, du har det? Ja. Men du klarer å leve med det? Ja, man må jo det. Men så har jeg lært å bare ikke tenke sånn mer. Man kan ikke tenke på det man ikke kan gjøre noe med. Så det er ganske lenge siden jeg har tenkt på det nå. Sorry at jeg ripper opp i Men hvor typisk er Queendom for resten av albumet? Ganske ulikt alt det andre faktisk. Jeg tror hvis man skulle hørt én sang og bedømt albumet ut fra det, uansett hvilken sang det hadde vært, så hadde de er på en måte veldig like. De er veldig meg, men så er de veldig ulike og veldig forskjellige særpreg på de. Så han er ganske annerledes enn resten av gjengen. Men er det en rød tråd på den plata her, eller er det mye forskjellig tematikk? Veldig rød tråd. Ja, det er det. Hva er den røde tråden? Den røde tråden, det er vel det miljøet som sangene på en måte lever i, henger i, er vel litt sånn, det er ganske inspirert, som du hører på en måte på Queendom. Og det er mange av låtene som er ganske sånn urinspirerte. Både mest i vokalting, og litt i perkusjon. Mikset med litt andre stiler som jeg har blitt veldig fascinert av, egentlig hele livet. Men så er det veldig sånn handlingen og ordene i hver låt er ganske linket til hverandre. Og så har jeg noen episoder som hører til første platen, der jeg fortsetter en historie som jeg begynte på da. Så er det på en måte episode 2. Nå ble jeg skikkelig spent, jeg. Ja. Men jeg må vente til september, regner jeg med. Men hvordan begynte fascinasjonen for disse urtingene, som du sier? Det begynte når jeg var 4 år, og så et bilde av en indianer, som min mor hadde ved siden av nattbordet sitt, i sånn svart-hvitt. Altså, det var en mann, en høvding, tror jeg, gammel. Jeg husker jeg tenkte sånn, han er det nydeligste jeg har sett i mitt liv. Og jeg tenkte det var på en måte mitt første møte med sånn, dette var vakkert, dette mennesket er jeg helt betatt av. Og så jeg fortsatte det hele livet. Det var på en måte min første kjærlighet. Denne gamle indianeren. På sånn 60 år, tror jeg han var. Og så husker jeg tenkte sånn, altså, det så eldre jeg ble, når jeg var 6 år, tror jeg, så begynte jeg å lese masse bøker om indianere.
Min bestefar var veldig glad i indianere, og sa at at de hadde så mye å lære oss. Men så er jeg veldig glad i naturen, og det med å respektere alt levende rundt deg. Og det er jo på en måte livsfilosofien til de også. Så det er jo 1000 ting som gjør at jeg blir helt betatt av deres kultur. Så det er noe som er litt brutalt, men det kommer ofte med. Men det er masse. Jeg er veldig fascinert. Jeg hører nå at en dag så må vi ta en urspesial Ja, med deg. kanskje vi det. Ja, det hadde vært utrolig interessant, for det er mye å ta tak i. Jeg regner ikke med at vi har noe mer å spille fra kommende plata di her nå. Nei? Så da får vi finne andres musikk i stedet. Ja. For jeg tenkte at du kan få lov å være sjef litt her på P3 ved å velge 3 låter som du er fan om dagen, sånn at vi blir kjent med fan Aurora også. Og hva synes du vi skal begynne med da? Hvis vi tenker litt sånn, jeg er også veldig inspirert av norsk folkemusikk. Og det er et band jeg er veldig glad i, som jeg har opptredd en gang med, tror jeg. Vardruna. Og vi kan kanskje spille Helvegen. Altså helvetesveien da, eller veien ned til Helvegen av Vardruna kan være sang nummer 1. Vardruna på P3 fordi Aurora er her og bestemmer musikken for øyeblikket. Er dette her typisk musikk for deg, som du har med deg rundt i headsetet ditt? Jeg hører veldig lite på musikk, egentlig. Fordi at det krasjer liksom med alt jeg tenker på. Så jeg liker å ikke høre på noen ting, stort sett. Jeg hørte på litt musikk i går, og da hørte jeg jo på Gojira, med en sang jeg liker veldig godt fra de, L'Enfant Sauvage, Savage Children. Den er ganske hard da. Men skal vi høre den her nå, eller? Ja, jeg tror det vil bli fint. Hva er det du liker ved dette her? At det er så hardt. Eller nei, Mouth of Kala, kanskje. Mouth of Kala av Gojira fra det samme albumet. Det er veldig vakkert. Det er et eller annet med de er vakre menn. Du hører på P3 hvor jeg er Ruben og har Aurora i studio som avslørte i stad at det nye albumet kommer i september. Og at det er en rød tråd, og at det er historier som fortsetter fra første skiva der. Ja, det er det. Det er det. Det er ganske masse tråder. Røde og litt sånn oransje og litt grønne. Tråder i alle farger. Ja. Og det er Aurora som driver og velger musikken her nå, og du fikk Gojira nå. Hvilken låt var det? Mouth of Kala. Mouth of Kala. Det er ganske hardt, men det er ganske deilig. Det er et eller annet med at det er en sånn jordskjelvaktig lyder i det, som jeg er veldig glad i. Den 3. låten Hva blir det? kan jo kanskje bli... Hva hører jeg på det siste da? Jo, jeg har hørt mye på Underworld i mitt liv. De siste ukene. Så i mitt liv de siste ukene har jeg hørt mye på Underworld. Spesielt en sang fra det albumet 1992 til 2012. Den heter Race. Og da skal vi ut på dansegulvet, skal vi ikke det? Jo, det er på en måte litt sånn en slags sånn vimsete dansegulv. Det funker veldig bra å handle til. Jeg pleier å handle mat mens jeg hører på dette. Da kan vi late som vi handler... Sorry, den varer i 8 minutter. Ja, det har vi tid til. Så lenge det er du som tar med. Så da kan vi danse ut herfra og late som vi handler mat i 8 minutter mens vi hører Underworld. Takk for at du stakk innom, Aurora.